For han tenker om det her var sånn han gikk til vanlig. Og så skulle han, la oss si RP da, så skulle du få deg noe på slutten av kvelden. Da hadde jeg gått sexless hele den stunden. Det er som å få barn med barnehagebarn. Kom igjen! Kom igjen! Åh! Åh! Åh, den er så svær ræv! Jeg får noe faen ikke over lår. Nei, veldig! Du har en veldig pertente stuss. Dere må jo bli med. Nå så skal vi på tur! Vi, i samarbeid med La Point, vi skal til Hoddevik. Jeg, Fredrik og Thomas. Og det tar jo 8 timer å kjøre dit. Vi har vært så heldige å få låne denne flotte, flotte bilen her fra Sunndal Bilutleie. Sunndal Bilutleie! Bilen er helt magisk. Det er jo Norgesferie i år, og jeg har hatt lyst til å reise til den campen her superlenge, fordi det er så fint. Både jeg og Fredrik for noen dager siden så på masse YouTube-videoer fra Hoddevik, og det ser jo helt fint. Ja, det ser så pent ut der! Så, nå må du komme, synes jeg. Nå venter vi på deg. Klokka er 9:30, han har allerede vært på business calls da. På en søndag? På en søndag? Og da var vi på vei, 1,5 time senere. Helvete! Har du glemt håndklæ? Jeg har glemt håndklæ. Ja, ta det her da, du kan få det lille. Men hva som skjer nå? Det er roadtrip, det er jo Hoddevik experience. Så vi skal stoppe på vei nå, og så skal jeg og Thomas hoppe ut i vannet. Vi skal se hvem som klarer pusten lengst. Skal du glemme, eller? Vi begynte jo 2 timer senere enn planlagt å kjøre, så det ser ut som vi er på en 12-timers reise her. Jeg kan gi det til alle jentene som følger meg, jeg vet at dere synes Fredrik er kjekk. Sånn, da... Hallo, hallo. Men jeg blir så flau. Skjønner du at du gruer deg? Ja, nå har jeg tatt meg vann over hodet. Ja. Nei, det var friskt. Woo! Må avslutte sommerdagen med en is. Oh yeah! Oi, det var rart å spise fra en treskje. Bare, for litt. Kan du massere føttene mine her? Jo! Føtter er så jævlig nasty. Minus, og vi har akkurat kjørt forbi området hvor Trollstigen er, og altså det her, vi kom nettopp fra 28, altså vi har akkurat kjørt i tunnel i sånn 10 minutter. Så det er jævlig lyst. Wow! Norsk natur, det her er det sykeste jeg har sett! Det er godt med lys da! Vi har igjen cirka 3 timer. Hey girl! Da er det tid for å kjøpe seg litt kveldsmatt og morgenmatt. Hva faen er det Oscar syltepærebrus jeg ser? Jævla is, jævla is. Kjøp en is da. Hvor er han da? Der er han, for faen. Vi har møtt på en kjenning her. Føler jeg har sett han før. Er ikke du kjendis? Er det du som er Markus Enerud? Hei. Hallo. Dra hjem i morgen. Vi drar klokka 6. På kvelden? Nei, på dagen. På morgenen? Ikke i alle dager. Så koselig å se deg. Det er veldig godt å se deg igjen. Ha det, vi snakkes. Må du ta vare på Oslo mens vi er borte. Nå må jeg be om 1 minutt stillhet. Hør, så stille der. Helt sjukt. Vi er fremme! Skal du surfe med en gang du kommer ned? Ja. Nå ser dere gåshuden. Oi, det er jobb. Hei, Sarah. Vi er fremme! Lock point! If the glove doesn't fit. I think. Okay, I can give you the smaller one, which is the smallest, so like... Oh! This is small, so small. This is Arno? Yeah? Yeah. He will be our man in everything? You should try your wetsuit. Yeah. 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 Extra large. Nå har vi kjørt i cirka 1 minutt fra hovedetasjen der vi var i sted, og det ligger der nede. Så nå ligger vi på
et hus som heter La Point Utsikten, så vi får jævlig bra utsikt da, for å si det sånn. Det er stamp, Fredrik! Det er en fucking stamp! Hva ellers er det? Hva heter stamp på engelsk? Is it a sauna? Så vi tre, vi skal bo alene i det huset her nå. Går det an å ha en finere plass å ha surfingen på? Hva i svarte? Jeg har fått da, for da mistet jeg etter vi badet. Andre etasje. Hva er det her? Skal vi bo her en uke? Her blir det mye redigering da, Fredrik, for å si sånn. Gud! Her. Her snakker vi. Her blir det redigering. Nå skal vi se på sånn. Bring some candles. Bring some candles, ja. Det her sykker seg sett. Her er lokale brød. Ja. Her har vi drikkevann, her bader vi, og så stamper vi det. Jeg føler Thomas er den voksen her, og så kommer vi kidsa bare. Wow, her skal vi ha en fin uke, dere. Skal ikke jeg skryte, men Norges ferie, for the win. Trenger ikke dra til noe utlandet, jeg har det greiene her. Jeg vil være din, skal du veta. Bare være din, Margareta. Du blir å se hvilke drommene er best nå. Nei! Fuck off! Nei! Fredrik! Nei, men det her var jo deg, det er minsten, eller? Bitch! Jeg offrer meg! Ok, jeg kan bo her da, her var det koselig. Her var det, det er det hyggeligste rommet av alle, eller? Her har du plass til masse partner. Her skal jeg sitte og klippe nå da, for å si sånn. Mens Thomas lager mat til oss der, pasta bolognese. Yo! Åh, jeg håper så jævlig at det ikke kommer noen utover uka at vi kan ha hele det her for oss selv. God morgen, dere. Klokka 7:30. Og jeg er trøtt som faen. Testing av våtdrakt. Check. Hva vet dere etter? Hvordan er det å få på seg en kondom? Åh, men jeg er så svær ræv. Jeg får noe faen ikke over låret. Nei, Nelly. Du har en veldig pertentlig stuss. Stuss? Nei, hvorfor er du så rask nå, da? Jeg har brukt gummi siden jeg var ung. Men de armene, det nikker jo ikke, det ser jeg med en gang. Vi fan, tenk om det her var sånn man gikk til vanlig. La oss si RT da, så skulle du få deg noe på slutten av kvelden. Da hadde jeg gått sexless hele stunden. Jeg får den ikke inn! Åh, med sånn cap foran her. Det var fin. Er jeg surfer klar nå? Ja. Wow! Gjør du yoga, eller? Jeg prøver å strekke ut armen. Fredrik, du må hjelpe meg med den andre armen. Det verste er det nå. Og så skal armen inni her. Du skal så slalom, du har fått med de jævla støvlene. Nå er du beinsliten, for du har gått gjennom lobbyen 3 ganger. Åh, der ja! Det er som å få på en vått med barnehagebarn. Kom igjen! Kom igjen! Snart der! Give me one big push! Arbeid. There's no waves back home in Finland, so I've been just traveling around the world and surf. Claustrophobia. Stoket ut da. Dette her er B4. Skal ha en liten ferie sammen nå. En uke i Paradise. Hvis du ser det, så er det mye renere enn Nelly sitt. Skittende piker. Men vi kan hjelpe hverandre å bære da. Så det er litt smudere enn å bære alene. Ja, og så ser det mye bedre ut i slow-mo. Thank you.
tvil, men progress er at jeg tror at jeg har hatt feil fot fremme hele tiden, noe som kan ha mye å si. Jeg var for sliten i dag til å prøve det utbytte, så jeg skal gjøre det i morgen. Så håper vi det er det som er greia, at jeg ikke får det til. Jeg er så svak i armene, hvorfor jeg er så svak i armene? Jeg klarer jo ikke å ta en vanlig push-up en gang på bakken. Den turen her, cottage cheese. Men det smaker jo ingenting. Nei, men det... Hæ? Ja, bare cottage cheese. Som Thomas Gjertsen, bare rett ut fra boksen. Funker det på puppene og blir litt større? Ja, det blir det. Nå har jeg og Fredrik kommet oss tilbake til hytta. Thomas har stikket for å surfe, for han filmet jo oss hele tiden. Så nå er det litt food, og så er det redigering. Jeg er så sliten. Hvor sliten i kroppen er du fra 1 til 10? Altså, det går greit. Jeg er jo at det smeller snart, men jeg spiser nå, og da er ferdig. Ja, så klokka 4 så har vi tatt med oss noen fra campen nede her da. Skal vi på butikken, så er det hyggelig. Make some friends, you know? Make some friends, you know, yeah! Det trenger vi. Så nå skal du ha skikkelig proteinpannekake. Nå har jeg hardprot. Mens jeg sitter og gomler på tomater. Ja, visst kriteringen, og det er utenom ølen. What? Ja. Jeg lovte å drikke en pils på veien i stedet for bygda. Ja, what? Får du det til? Ja, det er overraskende bra, men den, skal jeg vise deg, den grillen. Det har vært fest derfor da, nå skal jeg vise dere. Kom. Oi, det har vært fest, ble det sånn? Ja, det tviler jeg ikke på. Det dere kanskje ikke visste om her, det er at Harald er en... aldri så liten detektiv. Ja. Her er det eksempel A. Åja, jeg ser det. Men, det her er jo det som virkelig fikk meg til å tenke at, ja. Her er det vært party? Ja. Ok. Åja, der ja, ja. Det er jo nærmest brent hull. Der er det noen av grillene, da, for å si sånn. Det er veldig vågalt, da. Det er sikkert derfor jeg satt benken her. Men nå har vi invitert til, ikke fest, da, men vi... Ingen ser det nå, så er det ingen som kommer, så sitter vi her om 3 timer. Vi får 2 venner på besøk, da. Vi sa bare ta med resten, det er ikke vi som skal jobbe her. Nei, for vi har jobbet nok. Vi har jobbet nok, ja. Hvis det ikke kommer folk, så går vi med til å kjøre i bilen ned til campingen der, med vinduene åpne og rope party. Ja. Det var campingen der. Ja. Jeg er klar for alt nå. Jeg har blitt litt solbrent i dag. Herregud, for en koselig kveld. Resten sitter ute nå og koser seg. Men jeg er så sliten i hodet at jeg klarer ikke å sette meg inn. Så jeg sitter og redigerer litt. Det er det her jeg hater med angst. At det er sånn, mens det er en god eller en dårlig dag, så er det sånn, det er en viss limit. Jeg orker å være med folk. Og jeg har ikke sovet i hele dag. Jeg har liksom... jeg er helt kokt i hodet. Jeg blir liksom sittende der ute uten å si noe, og da er det sånn, da setter jeg meg hele vekk, på en måte. Så trist, for jeg har alltid vært en så sykt sosial person, så... Åh, jeg er så, jeg har bare lyst til å sove, klokka er 8:45. Jeg er så sliten. Herregud, se så rød her. Jeg synes at man har små solbriller. Meningen er jo at vi skal være der nede, for 3 minutter siden. Fredrik er litt treg i dag, for han er litt sånn sliten, for han drakk så mye. Jævla nerd. Han surfelæreren kom opp i dag og sa at det tydeligvis var dårlig bulger. Så det blir veldig lite surfing, men mer kanskje paddling og sånt. Men jeg tenker at ja, ja, vi får ikke gjort noe mer med det. Jeg har fått farge da, hvertfall. Hvor mye øl drakk du på? Jeg drakk 5. Det blir 3. gangen Fredrik har på seg den våtdrakta, fordi først var den feil vei, og så var den på vranga, og så sier han surflæreren sånn, no, no, the zipper's going on the back. Og jeg bare, ja, ja, glidelåsen skal tilbake, og Fredrik bare, å ja, ok. Så tar han på seg, så har han nesten på seg hele, og så er glidelåsen foran, jeg bare, fy faen, du må. Å, så jævlig gøy. Og jeg er så sykt glad for at jeg drakk bare 2 zipper med øl i går, fordi de her får kjenne veldig på det i dag. Og det digger meg så jævlig. Men er det sadisme? For da får du kjenne på hvordan det er å ta dårlig valg. For at du sånn, bare tenkte, nå er det på tide at Fredrik får kjenne på det, ja. Men du glemmer en ting, eller? Hva da? Jeg har cottage cheese system. Og så skal du ikke bruke det til surfing engang, men til å sitte på brettet. Det synes vi. Vi er 20 minutter forsinket til timen. Jeg synes det er så gøy, fordi han, surfelæreren, han kommer jo innom 8:30. Og bare, remember your lesson at 9 o'clock. Og vi bare, ja, ja, ja. Time senere. Nå kommer vi. Så nå kjører vi ned til stranda, faktisk. We'll be right back.
dagens surfetime. Begredelig. Ja, det var ganske små bølger. Men ja, surfen i dag var hyggelig, men det var ikke så mye bølger da. Vi frisurfa litt også, for det kan man jo gjøre bare i bleien i vannet liksom også. Prøvde vi å surfe litt? Nå har Helge og Tana i 1,5 time, tror jeg, mens Fredrik og Thomas er på topptur. De er oppe på et eller annet fjell rundt omkring her, men jeg hadde ikke med meg sko, så jeg fikk ikke vært med. Jeg har bare sånn slipperser eller sånne Adidas-sko som ikke er regnet for fjell. Jeg må egentlig redigere straks, så, men jeg drøyer den litt til. Men fy faen, det er så jævlig varmt. Jeg fortalte dere jo i dag til at dere kunne forvente dere en konkurranse i dag. Og det er at dere kan vinne en tur hit! Alt du trenger å gjøre for å melde deg på er å kommentere enten på denne videoen her, eller på et bilde som jeg publiserer på Instagram. Nå som denne videoen er ute, så er det også et bilde ute på Instagram, så hvis du synes det er lettere å kommentere på Instagram, så gjør du det. Det eneste du trenger å gjøre for å melde deg på, det er å fortelle hvilket av disse husene, enten det huset her, eller det huset nedi her. Navnene på de husene finner dere på La Point sine sider. Den andre tingen du er nødt til å svare på er hvilken pakkedeal du vil ha. Begge de to svarene finner dere på La Point sine sider. Jeg kommer også til å skrive reglene til å melde seg på i infoboksen, så det er bare å sjekke ut den der. Hvis du velger å melde deg på i kommentarfeltet mitt på YouTube, så skriver du svaret på alt dette her, pluss din venn som du har lyst til å ha med deg. Men hvis du velger å melde deg på Instagram, tagg personen du har lyst til å ha med, så kan den personen også melde seg på, og så er det dobbelt så stor sjanse for at dere kan vinne. Jeg må forresten si at det er 18-årsgrense på å melde seg på, så yes. Men nå synes jeg gutta snart kan komme hjem, fordi jeg er sulten. Jeg trenger ikke å si at jeg må fjerne neglen. Faen ass, jeg har en inngrodd lilletå. Inngrodd lilletå, er det riktig å si det? Inngrodd negl på lilletå heter det. Inngrodd. Ja, da, hvis den er grodden såpass mye, så må du fjerne den. Du må ikke du skremmer meg. Jeg fjerner ikke noe negl her, det kan jeg bare si. I hvert fall da, klokka er 10 cirka. Vi skal ned på the beach, ha litt bonfire, lage litt stemning, drikke en øl. Fredrik har med 6, 3 ifølge han, for den 0,33. Ja, men sånn. Så blir det stemning. Folk kommer til å spørre. Jakka, den er fra Junkyard. Kan vi gå nå? Hvis jeg sveiper opp nå, får jeg komme etter rinken da? Hvis du sveiper opp nå, så får du jakka, Fredrik. Hæ? Nå? Ja, sveip opp. Wey! Se som Mike Tyson. Nå skal jeg filme han der, stå på skateboard, så jeg skal sitte i bagasjeluka her. Så kjører vi 10 km i timen, regner ikke det går noe fortere enn det. Ja, men det tror jeg på. Men jeg satt i en fucka vinkel. Her blir det stemning da, for å si sånn. Wow, så koselig! Faen, nå glemte jeg ølen min. Du kødd! Du kan få en av deg da, så kan du få en hel Heineken av meg. Nå kommer Fredrik med bonfire equipment her. Hva tenker du om bonfire? Jeg er veldig skeptisk til at Fredrik skal styre det, men unnskyld, jeg mener at jeg tror har veldig stor tro. Men er det noe jeg gjør som du ikke er skeptisk til? Nei. Nei. I plan to let you know the longing of my heart, the wish I carry high. Whenever we're apart, it takes me through the night when I look deep into your eyes.